Nå skal vi komme med en litt viktig kommentar, og det handler om alternative notasjoner. Og det er fordi at hvis man går i litteraturen og ser på følger og rekker, så er det svært forskjellig notasjon kan forekomme, og forskjellige konvensjoner. Og det gjør at når man ikke er vant til følger og rekker, så kan det skape stor forvirring. La oss ta et eksempel. Hvis vi har en følge, si at vi har en aritmetisk følge som starter med tallet 1, komma, deretter får vi 4, komma, deretter får vi 7, komma, deretter får vi 10, komma, og så videre. La oss anta at vi har den følgen der. Vi har mange måter å beskrive en sånn følge på. I kompendiumet så har vi valgt en indeks. Indeksen er på en måte den bokstaven vi bruker for å indeksere på hvilken posisjon vi er i. For eksempel så sier vi at dette her på plass 1, på plass 2, på plass 3, på plass 4, opp til plass i. Ok? Og så sier vi at hvert ledd her er A1, A2, A3, A4, og så sier vi at det IT-leddet er AI. Men det er ingenting som stopper oss for å bruke en annen bokstav enn I. Vi kan like godt bruke N, eller K, eller Å, eller Ø. Vi kan i prinsippet benytte den bokstaven vi ønsker selv for å referere hvilket punkt i følga vi ser på. Altså hvilket leddnummer vi ser på. Og det kalles gjerne indeksen. Så indeks er I. Da skriver vi gjerne her som en aritmetisk følge, så sier vi da at A1 er lik 1 i det tilfellet her, og så sier vi at det I pluss 1 til leddet er lik det forrige leddet pluss differansen som er 3, ikke sant? Differansen mellom 7 og 4 er 3. Det er det en aritmetisk følge er, og så sier vi at her at I skal være lik 1, 2, 3, og så videre. Når man ønsker nå å få et eksplisitt uttrykk for det IT-leddet, altså hvordan ser det IT-leddet her ut som funksjon av I. Dette her er en rekursiv definisjon, altså en definisjon som forteller oss hva neste ledd blir dersom vi kjenner leddet foran. Nå ønsker vi et uttrykk her som gir oss leddet ved hjelp av en funksjon av indeksen I. I kompendiumet så har vi da at AI, altså ledd nummer I, er lik det første leddet vårt, og så har vi lagt til differansen D I minus 1 ganger. For det er akkurat det dette her er, den vokser med 3 for hver gang, så D er lik 3, og han startet med 1, og deretter så har vi økt I minus 1 ganger når vi har kommet på det IT-leddet. Så dette her svarer på spørsmålstegnet der. Så vi kan i prinsippet skrive her A1 pluss I minus 1 D. Det er det IT-leddet her. Og så er det jo sånn at vi ønsker å summere et visst antall ledd i følga. Og det skriver vi gjerne for S, og så en liten N.
Og den N der, den forteller hvor mange ledd vi ønsker å summere. Så det er også en indeks. Men denne indeksen sier noe helt annet enn I-indeksen. I-indeksen sier hvilket posisjon vi er i følge av. Mens den indeksen N der sier hvor mange ledd vi skal summere. Så denne her er definert sånn som det her. Vi summerer da fra N er lik 1 til... Nei, fra I lik 1 til N av alle AI-ledda. Så fra I er lik 1 til N fra alle AI-ledda. For AI-ledda. Og her har vi et eksplisitt uttrykk for summen. Den er da gitt ved N gange, og så har vi da A1 pluss N minus 1 gange med D dele på 2. Så dette her er jo da en formel, den har vi da utledet i kompendiumet, slik at denne formelen her forventer vi at vi, dere husker eller er i stand til å slå opp ganske kjapt når dere trenger. Ok, så la oss se på en alternativ verden. Hvis vi nå skriver opp igjen den samme følgen på høyre siden her. Ok, sånn som det her. Så det er ingenting som kan stoppe med fra å kalle dette posisjon her for en annen indeks. I stedet for å bruke I her, ja da kan jeg jo bruke N. I og N, det er jo bare en posisjon. Det er jo så lenge I vet hva symbolet står for, så kan jeg være konsekvent med det. Så la oss nå tenke at jeg kaller dette for A1, A2, A3, A4. Men så kaller jeg det nth-leddet i stedet for det ith-leddet. Jeg har bare valgt en annen indeks. Så indeksen her er n. Og det kan like godt forekomme på en oppgave at vi har definert en følge med indeks n i stedet for i. Det er ingenting som, det er ikke uvanlig hvis dere går og leser i forskjellige bøker, så vil dere få forskjellige indekser. Derfor er det viktig å påpeke det, at enten så har man det nth-leddet, eller så har man det ith-leddet. Kanskje man har det kth-leddet. Ok. Vel, hvordan ser det ut da? Jo, vi har A1 er lik 1 som før. Men nå skriver vi da AN pluss 1. Ikke I, men N, for N er noe av den indeksen jeg har. Og da er det AN pluss 3. Og N er lik 1, 2, 3 og så videre. Så dette er den rekursive definisjonen. La oss se på hvordan uttrykket under her blir. Ja, i stedet for AI da, så har vi det AN til leddet. Fremdeles A1, men pluss N minus 1 gange D. I stedet for I minus 1. Ok, så skal vi da ta summen, sant? Men, vent litt. Nå er jo N den samme. Det er ikke bra. Og da blir vi forvirret. Ikke sant? For da har vi kollisjon mellom notasjonene. Kan ikke skrive liten N her nå. Så når jeg skal skrive summen av N-ledd, så kan det ikke være N lenger. Vi har allerede brukt N som en indeks, og et typisk eksempel er at da bruker vi for eksempel store N for å representere hvor mange ledd vi summerer. Så dette her er to notasjoner som ofte forekommer i notasjon i litteraturen, og nå summerer vi fra N lik 1 til store N i stedet for fra I lik 1 til lille N. Og det er da AN er lik, og så er det da store N, A1, pluss N minus 1, D, deler på 2. Forvirra? Ja, det kan jeg godt forstå. Men dette er ikke uvanlig med tanke på følge og rekke. Typisk så kan man ha I som indeks, da har man ofte lille N som sum. Indeks, altså hvor mange ledd vi summerer.
Hvis man ofte har, hvis man har lille n som indeks, så har man gjerne store n når man summerer. Det er to konvensjoner som ofte forekommer i litteraturen, og vi har også blandet litt med disse her i oppgavene våre, så dere må følge med. Enten så bruker vi i som indeks her, og da bruker vi lille n som indeks for summering, eller så bruker vi lille n som indeks her, og da bruker vi store n når vi summerer. Go figure. Men sånn er det i litteraturen, og derfor er det viktig å presentere denne, kall det, fleksibiliteten som man har når man, når man har notasjon rundt følger og rekker.